ringer fra Session i Oslo. Ja. Hei. Da er vi direkte inne her. Han har vært hentet Tveiten i det han har tatt turen til Forus Kroa på egen hånd. Stemmer. Men det er jo ikke det som står på agendaen denne helgen. Nei, litt av kort. Litt av kort på menyen, og vi kommer til å følge opp kontinuerlig nå hvordan det kommer til å gå med Pelle. Og litt av kort. Pelle er i bildet, og frontfiguren skal prøve ting på agendaen fortest mulig. Og her er det bare til å sette seg inn i bilen. Her er det bare til å kjøre løpet ut, og jeg håper det kommer lys i tunnelen når vi skal gjennom det. Ja, da er vi direkte inne på vei til Sandnes Sparebank. Vi skal prøve å opprette en par kontoer. Se hvordan det går. Vi skal i hvert fall ha full pakke, og vi ser frem til å starte en ny bank. Snakker med både Visa, Mastercard og diverse. Ja, det er en pakkeløsning, så det kan bli veldig bra det. Jeg tror vi skal få det ultimate ut av det. Ja, da får vi komme med en oppdatering når det er gjort. Ja. Da er vi direkte inne her for å få en stemningsrapport etter årets første møte med banken. Og hvordan gikk møtet? Problemet er jo det at jeg har ikke tilgjengelig til pass. Det er gyldig akkurat nå. Så det er rett og slett sorgens kapittel, men vi må få gjort noe med denne saken. Og politiet neste? Ja, det er å få en gyldig invitasjonsrapport fra politiet, så jeg kan få opprette en konto i banken til Sandnes Sparebank. Her er Pelle! Ta her er jeg! Ta her! Hjertelig velkommen til TV2-sporten, vi er direkte inne fra Ullevål. Mitt navn er Dave Vatne. Med meg i panelet har jeg selveste Jostein Flo og Dave Vatne. På indre bane har jeg Knut Nesbø. Knut Nesbø, vi starter med deg. Du får smidig ta for Brann i aften mot selveste Ålesund, som tok det lengste strået og vant 2-1 mot Brann. Bergenserne er for tidlig og skuffet, men Knut Nesbø, hva har du å si til denne kampen fra indre bane? Jo, med meg på indre bane så har jeg selveste Rune Skarsfjord, og Rune Skarsfjord ble skuffet og deppet over tap mot Ålesund i selveste cupen av 2011. Rune Skarsfjord, hva har du sagt til kampen? Vi tar for sent 2-1 mot Vi er rett og slett på smedje, som jeg sier, og vi er skuffet og under pare. Ikke mye å hente på vår del cupfinalen i dag, 6. november 2011, å skrive gjennom, men vi kommer tilbake, det er lovet. Altså, vi har sett Rekdal her fra et tidligere innslag. Fantastisk seier. Vi viser oss å være lagene ute i plentevis. Vi går ut og tar tak i kampen. Vi styrer kampen for alt og mål, og uten tvil en fortjent seier. Vi er gode som lagvis, og skårer et mål tidlig, setter kampen i vårt spor, og 2-1-målet gjør at vi har kampen i våre egne hender, så uten tvil har fortjent seier, så vi er godt fornøyd. Jeg kan ikke snakke til jævla pitta i hvert fall. Jeg er helt enig med det der vi sier. Brann vinner ikke kampen i dag på grunn av én ting. Ikke noe innsats, ikke aggressivitet, ikke noe innslag av godvilje i kampen. Ålesund er bedre på Brann på alle områder i kampen, og da er det ingen tvil om at jeg sier en ende i en ende, og det er til Sunnmøre. Ja, hva er stokket? Jo, stemningen er ganske bra den i Madrid. Ja, spente for denne klassiko som er stablet nå om to uker mellom Real Madrid og Barcelona på Santiago Bernabeu. Og Knut Åbjørn, hva skal vi si om denne messen her? Ja, det er en festforestilling uten like mellom to gigantlag som styrer mye av fotballen i Europa. Selve verdensomslaget er jordkloden akkurat nå. Så vi gleder oss veldig til denne kampen mellom Real Madrid og Barcelona om to uker. Og det blir et gigantomslag av to fantomopplag som styrer mye av fotballen i verden akkurat nå. Og Karsten Tveit, er du med oss fra Jerusalem? Ja, da har vi direkt inn fra Jerusalem. Det er ta og føle på Beita Jerusalem nå. Nå har fått noen sjeiker som innslag i selve Jerusalem storlag i fremtiden. Jerusalem som nå er påspås som er det store fremtidslaget i europeisk fotball. Kan stable
historie her, for nå mengder seg opp med her nå, og det innslaget her tror jeg skal kutte, men det går bra, det går bra. Nå føler jeg at, jo, nå kom det en bombe, ja, og Beta Jerusalem som innslag nå for vår TV2, vi prøver å holde ut her, men det kan nå brytes når som helst, det som går gjennom en tunnel. Ålesund er mye bedre også i dag, og vinner for sent 2-1, og ikke det rettet å hente, for sent lagseier. Oi! Ja, det var for glede selv i dag, men jeg håper så vel tilbake en annen dag også. Deilig vattne, direkte fra TV2-sporten, vi avslutter kontinuerligvis med Ålesund sine skåringer. Fantastisk skåring 2-1-målet. Ålesund har vunnet mot Bergenslag i Brann 2011, 16. november. Vi avslutter med skåringene. Takk for oss i aften. Hei! Pelle! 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 Hei! Pelle! Pelle! Til å få et 5000 kroner i gavekort på session Markedet Haugesund. Konge, jeg er på vei. Ja, du har et kvarte på deg.